Magnus, så står vi her på Føyka, årets andre hjemmekamp nettopp ferdig. Gikk ikke helt som vi ville, Ante. Hvordan oppsummerer du kampen? Nei, første omgang synes jeg vi har litt trøbbel egentlig, med et bra fløyalag. Spiller på en fin måte, interessant måte. Vi klarer å justere oss litt underveis der, og komme litt bedre ut av det. Klarer å hindre dem i å spille seg fri like ofte, og få litt flere brudd, gunstige brudd. Slitt litt med å roe ned med ballen, så går til pause med en, ja, ikke veldig god følelse, men ikke helt krise heller. Pausen bruker vi til at vi bare skal roe mer ned med ballen, og koble mer grep om kampen, og det klarer vi. Vi har det aller meste av banespillet og har god kontroll på kampen, føler jeg, i andre. Men vi skaper ikke all verden, så vi kommer til veldig mye nesten, men vi savner litt råskap og først og fremst litt... Ja, offensiv samhandling på siste tredjedel, og så kommer det en scoring imot, og da er faktum 1-0-tapp. Var det en skuffet gjeng som satt i garderoben etter kampen? Ja, det var det. Hva sa du til gutta etter kampen da? Sa vel nesten det jeg sa til deg nå. Det handler om råskap, det handler om offensiv samhandling, og jeg føler Fløya gir oss muligheten i andre gang til å koble et grep. De gir oss lillefingeren, men vi takker det stor nok bit av... hverken den eller noen flere fingre eller hele hånda. Så det, ja, vi kan ikke skylde på noen andre enn oss selv. Og det at vi ikke klarer å score og skape enda mer i den andre gangen her, det må vi se på. Det er ikke godt nok fra oss. Men vi skaper nok til at vi kunne og burde vinne kampen, like gjerne som at flere vinner. Absolutt. Vi var det beste laget i andre gang, men vi skaper ikke nok til at vi kan si at vi krever en seier. Det kan vi ikke. Nådan, hva blir oppskriften for å komme seg inn på et godt spor? Trene godt. Bruke neste uke for det den er verdt. Jobbe med ting. Bli bedre. Og så er det follow allerede neste helg. En fin og tøff bortekamp. Da skal vi bite godt fra oss der. Det skal vi. Så. Jeg heter Magnus, vi sier takk for i dag, og så skal vi seile på igjen vi.